Hei folkens, og velkommen til voksenopplæring Aleksandersen. Som vi har snakket tidligere, vi snakker om kriteriumene som sensorer bruker når de vurderer oppgaven din på B2-nivået. Det er 5 kriterier, hvis dere husker, som Kompetanse Norge bruker. Men de sier ikke mye om det på deres nettsiden kompetansenorge.no. Det er så, det som du finner der egentlig er skriftlig fremstilling, B1, B2-nivået. Og hvis du klikker på det, du går til en side Flags, dagens brev. Dagens brev åpner en annen side, og der finner du et par eksempler på hvilken måte skrives det. Men vi i voksenopplæring Aleksandersen har gjort en stødig jobb. Vi skal absolutt hjelpe deg med nivå B2 skriftlig fremstilling. Begge oppgavene som bør tilfredsstille kravene. Disse kravene er formidling av tekst. Første kravet. Hvordan du overfører tankene dine fra hodet ditt til PC på eksamen selv. Det er den første. Det andre er tekstoppbygging. Hvordan du bygger opp teksten. Tekstoppbygging. Den tredje kriteriumet er rettskriving og tegnsetting. Hvordan du setter opp utropstegn. Hvordan du setter opp komma. Hvordan du setter tegn. Ord og uttrykk er neste kriterium. Hvilke ord og uttrykk bruker du? Du bør vise et avansert ordforråd. I grammatikk er siste kriteriumet. Alle setningene som vi har valgt ut i voksenopplæring Aleksandersen tilfredsstiller alle kriteriumene. Tilfredsstiller disse kravene. Det er litt problematisk. Derfor har vi bestemt oss til å hjelpe deg. Som vi sier her, når man vil bestå B2-nivået, det er viktig å tilfredsstille disse kravene som er her. For å tilfredsstille disse kravene, oppgavene dine må ha et godt struktur og må ha logisk oppbygning og sammenheng. Det leder oss til andre kriteriene, den andre kravene som er viktige, og det er hvordan du bygger opp teksten, tekstoppbygging. Hvordan du bygger opp teksten. Setninger og uttrykk som brukes på skriftlig fremstilling B2 bør ha innledning. Hva er innledning? Hvordan du introduserer det. Veldig kort. 1 eller 2 setninger. Den andre, punktum B og punktum C, er den viktigste punktene. Din mening, uttrykk dine tanker. Hva mener du om det? Den tredje kriterium, argumentering, enda viktigere enn mening. At du begrunner dine meninger. Hvorfor du mener det du mener. Og den fjerde er konklusjon. Kort, hvordan du ser på problematikken, og hvordan ser du på fremtiden med det. Første setningen. La oss gå videre til selve setningen. Først skal vi starte med
en setning som tilfredsstiller kriteriumene, kravene som Kompetanse Norge krever sensorer og kontrollører. For eksempel, temaer som du møter på norskprøve er sosiale utfordringer, som for eksempel natur og miljø, barn, barnas oppvekst, karakterer på skoler, mobbing, likestilling, miljø, natur, forurensning, nye temaer som elektriske biler, automatisering, bruk av roboter, og så videre, og så videre. Det er i utgangspunkten sosiale utfordringer i Norge kan deles i fire deler. Den første er barn, barn og oppvekst, barnas oppvekst, og problemer med det. Den andre er miljø og natur, forurensning og eventuelt gjenvinning. Den tredje er innvandring, inkludering, assimilering og temaer som er relatert til nyankomne, både asylanter og innvandrere. Og den fjerde er typiske menn og kvinners yrker, livsstil, likestilling. Det er de fire store emnene som på en måte varierer eller kommer på skriftlig framstillingsstil. La oss prøve med en setning som sier endringer i det som er tema, som jeg har sagt allerede, det kan være mens og kvinners yrke, typiske off-endring med det, klimaendringer, livsstil og livskvalitet og endringer med det i den moderne tiden som vi lever i. Likestilling, likestilling mellom først og fremst menn og kvinner. Natur og miljø og forhold til natur og miljø. Forurensning, absolutt. Miljøskader. Endringer i disse temaer. Du velger en av disse. Gjør at en av det gjør at for eksempel årstider, familie, relasjoner mellom mennesker og så videre og så videre eller er ikke som før. Og det finnes eller finnes ikke. Explicit forskjell, klar forskjell, explicit forskjell mellom og du velger igjen en av disse. Endringer i det, det, det og det, kort sagt, gjør at det, det, det og det som før eller ikke som før. Og det finnes eller det finnes ikke klar eksplisitt forskjell mellom det, det, det og det. Denne setningen tilfredsstiller kravene som vi har snakket om. La oss gå igjennom på hvilken måte tilfredsstiller det. Den første kraven som er formidling av teksten, hvordan du formidler, overfører tankene dine, hvordan du overfører det.
Og din mening er rasjonelt og logisk, og du overfører det på en fornuftig og logisk måte. Endringer i det og det gjør at det finnes, eller det finnes ikke, klar og eksplisitt forskjell mellom det, det, det og det. Men absolutt, dine tanker har, din tanke har en struktur. Den er overført fra hodet ditt til PC på en riktig måte. Det er den første kriteriumet som er absolutt, som denne setningen absolutt tilfredsstiller. La oss se hva er den andre kriteriumet, tekst og bygging, hvordan du bygger opp teksten. Tekst og bygging. Hva skal si tekst og bygging? At din tanke har tekstbindende elementer. At den er, at det er lett å følge. Denne setningen. Endringer i det, det, det og det gjør at finnes ikke klar eksplisitt forskjell, eller finnes absolutt i det, det, det og det. Den har, du har en god kontroll. Den er godt strukturert. Det er lett å følge hva du mener med det du skriver. La oss gå videre til den tredje kriteriumet. Tredje kriteriumet er rettskriving og tegnsetting. Den er, vi har sjekket absolutt disse setninger før vi har skrevet. Og den har ikke den store skrivefeil. Det finnes ikke noe feil når vi snakker om tegnsetting. Og denne kriteriumet er tilfredsstilt. Ord og uttrykk. Ord og uttrykk er tilfredsstilt. Det er denne setningen starter som det bør starte. Verb er på andre plassen i setningen. Strukturen er bra. Syntaksis er riktig. Og det finnes ingen feil med det også. Og den siste kriterien er grammatikk. Verbets former er riktige. Bestemte og ubestemte substantiver er brukt her. Det vil si at alle disse kriteriene er tilfredsstilt. Med andre ord, denne setningen mangler ingenting og kan plasseres på B2-nivået. Du kan bruke denne setningen akkurat som den er, eller den kan hjelpe deg til å utvikle din egen tanke og gjøre det på lignende måte, i lignende form som vi har gjort, og som samtidig tilfredsstiller disse kriteriene. Denne setningen gjør det. Ok, det er den første. Vi skal gå gjennom mange setninger som er på lignende måte laget av oss i voksen opplæring, Aleksandersen. Og ikke glem det, språk er makt. Lær å bruke denne makten. Denne setningen og flere andre setninger som har laget sånn at de tilfredsstiller kriteriene, finner du på
vår nettsiden www.learnnorsk.com. Her du finner denne her i, hvis du klikker på denne linken, nivå B2 skriftlig fremstilling. Da åpnes en side som leder deg videre. Den er på ganske god tilbud nå. Kan kjøpes for 700 kroner. Ok, la meg glede. Ses vi snart igjen. Ha det bra.